Fra 1.1.2021 er det et krav at filmer som kommer fra offentlig forvaltning eller offentlig sektor i Norge må ha undertekster. Dette er i forhold til universell design eller universell utforming. Det vil si at for eksempel døve kan følge hva som skjer i videoene med å lese undertekstene. Hvis du har en tjeneste som automatisk kan oversette til andre språk, så kan også andre som snakker andre språk enn norsk, følge videoene og den informasjonen som ligger der, og oversette undertekstene til et annet språk. Noen verktøy har den funksjonen, andre har det ikke. Nå skal jeg vise hvordan jeg bruker dette øyeblikket i forhold til å tekste mine videoer. For alle videoer jeg har gitt ut siden 1. januar 2021 har hatt undertekster. Først skal jeg vise dere et verktøy som heter Studio. Høgskolen i Østfold, der jeg jobber, har kjøpt inn dette her som et verktøy som kommer i tillegg til vanlig Canvas LMS som vi bruker. Så jeg går inn på Studio, og så har jeg gått opp i høyre hjørne her, og så har jeg trykket på Legg til. Du kan også trykke på å spille inn videoer her i Studio. Det jeg skal vise dere nå, når jeg har lastet opp denne videoen. Men det jeg skal gjøre, det at jeg skal oversette eller legge på automatisk transkribering av undertekster. Det gjør jeg ved å gå bort på teksting, og så går jeg og bestemmer hvilket språk jeg ønsker at dette skal tekstes på. Det er for å hjelpe teknologien å koble mitt språk mot hvilket språk det skal skrives ned på. Jeg trykker norsk og trykker på forespørsel. Nå settes denne i kø for automatisk transkribering i tjenestens studio. Nå har det gått cirka 3 minutter som er klippet vekk, og så lang tid tok det for tjenesten akkurat nå å transkribere teksten min automatisk. Dette avhenger selvfølgelig mye pågang det er i forhold til hvor lang tid det tar, men det tar altså ikke så lang tid. Så trykker jeg på gjennomgå og publisere. Og her kan jeg nå gå gjennom, trykke på play. Hei, visste du at Google Chrome nettleser har fått inn en innebygd QR-kodegenerator? Så fungerer i og for seg ganske greit, men jeg kan gå inn og rette opp eventuelle skrivefeil. Og ja, det kommer skrivefeil, spesielt på egennavn. Så kan jeg gå gjennom på en måte hele denne videoen, hvis jeg vil det. Det skal ikke jeg gjøre i denne videoen, men vit her at her ligger transkriberingen i forhold til en tidskode. Nå velger jeg å trykke på publisere. Når jeg nå skal se på denne videoen i dette videovinduet mitt, så har den nå fått dette ikonet som heter CC underteksting. Og da kan jeg velge bildetekst A eller norsk. Så trykker jeg på play. Hei, visste du at Google Chrome nettleser har fått inn en innebygd QR-kodegenerator? På denne måten så legger jeg den her. Foreløpig så er det ikke mulig å legge teksten nederst på den siden, det irriterer meg litt. Og så er det også sånn at jeg tror at Høgskolen i Østfold kommer til å bytte ut denne tjenesten om ikke så lenge, og bytte den ut med Panopto, så derfor velger ikke jeg å la filene mine ligge her i denne tjenesten. Jeg velger å legge filmene mine ut på YouTube. Og det jeg skal vise nå er hvordan jeg tar med meg denne tekstingen ut på YouTube. Det jeg skal gjøre da, jeg skal eksportere en såkalt CRT-fil, som er da denne tekstfilen med disse tidskodene i. Og det jeg gjør, jeg går inn på teksting, og så trykker jeg på disse 3 prikkene, og så trykker jeg på last ned. Da laster jeg ned denne CRT-fila, og så skal jeg pakke ut denne CRT-fila. Så går jeg ut, og så velger jeg hvor jeg skal pakke ut denne. Så pakker jeg ut disse zippa-filene, og så går jeg til det stedet der jeg har lagret denne CRT-fila. Jeg har laget en mappe her som heter teksting, og original, det er filen som er før jeg begynte å rette opp eventuelle skrivefeil, og latest, den er med mine opprettelser. Denne fila, den ser sann ut hvis vi åpner den, og jeg valgte å åpne med en nettleser, bare så du vet hvordan han ser ut. Som forsker så bruker jeg dette her i forhold til å forske på kvalitativt intervju, der jeg putter inn denne teksten i en Vivo og analyserer hva for eksempel studenter sier i intervjuer. Men det er ikke det jeg skal vise deg i denne filmen, nå skal jeg vise hvordan jeg importerer dette til YouTube. Jeg har akkurat lastet opp den samme videoen inn på YouTube, og nå skal jeg gå inn under det som heter Rediger.
Jeg går da inn i redigeringsmodus på denne filmen. Lengst til venstre nå har vi en knapp som heter teksting. Jeg trykker på den, og så går jeg bort til høyre, og så trykker jeg på legg til. Så går jeg opp til venstre og trykker på last opp fil. Og da laster jeg opp denne CRT-filen med tidskode. Så trykker jeg på fortsett. Da må jeg bla meg fram til hvor jeg har tekstinga mi. Jeg tar latest og trykker åpne. Nå ser dere at nå er denne automatisk importert inn i YouTube-filmen min. Og hvis jeg nå trykker på play, så kan jeg her også forandre på tekstinga med eventuelle skrivefeil eller dikteringsfeil. Hei! Visste du at Google Chrome nettleser har fått inn en innebygd QR-kodegenerator? Og som du ser nede her, så flytter jo teksten seg i porsjoner på et par sekunder om gangen. Jeg synes at dette verktøyet her er mye enklere å redigere teksten i enn det vi så inne i studio, for her vil jeg alltid ha videobildet til høyre, mens i studio der ble videobildet liggende oppe på toppen. Når jeg ferdig med å gjøre de forandringene som jeg skal gjøre, så trykker jeg på publiser. Personlig så er jeg dyslektiker, så jeg tar rett og slett at jeg gjør jobben så langt, men så får jeg en av mine hjelpelærere, som også er norsklærer, til å gå gjennom eventuelt stavefeil for meg etterpå. Trykker på publiser. Og nå er filmen publisert ute på YouTube og er klar for å ses. Hvis vi titter ute på YouTube nå, så gir jo den en dimensjon som ikke vi hadde i studio, nemlig det at brukeren kan oversette til andre språk. Man bruker altså denne knappen for å slå av og på teksting på videoen, men hvis en engelskmann som ikke kan norsk vil bruke denne filmen og lære fra den, så kan de gjøre det ved å trykke på dette tannhjulet, og så går man på teksting, oversett automatisk, trykker på den, og så velger jeg hvilket språk jeg skal oversette til, velger engelsk, og da ser du her på, nå blir den fortløpende oversatt. Dette er på en måte ingenting måte perfekt, men det er forståelig. Og det er det forskriften sier, det skal ikke nødvendigvis være perfekt, men undertekstingen skal være forståelig, slik at man kan tilegne seg denne informasjonen uten å for eksempel da kunne høre, eller uten å kunne norsk. Hvis du har filmer på engelsk, så slipper du å gå om et annet program. Da kan du bare laste opp den engelske videoen på YouTube, gå på undertekster, og så gå på legg til, og da blir det, her skal du se en som jeg allerede har redigert og lagt ut, fordi at her har jeg automatisk fått YouTube til å transkribere denne videoen på engelsk. Så på engelsk så funker dette, så vi håper at dette relativt raskt kommer til norsk. Hvis du nå sitter og tenker at ja, dette var jo lurt, men jeg har ikke tilgang til studio, så hva skal jeg gjøre? Det finnes veldig mange andre tjenester som kan gjøre det samme. Men løsningen for de fleste innenfor høyere utdanning i Norge tror jeg kommer til å bli Panopto. Jeg tror veldig mange universiteter og høyskoler i løpet av 2021-2022 kommer til å gå over til tjenesten Panopto. Og den har også denne funksjonaliteten med automatisk transkribering av undertekster. Så sannsynligvis blir det løsningen for mange i UH-Norge.